Daniel Ose tilbake på Sør Arena. Du skårer mot din gamle klubb. Hva tenkte du da? Ja, det var en først og fremst veldig viktig der og da å få en sånn en få litt grep tilbake inn I kampen. Det så litt stygt ut der på 2-0, så først og fremst var det veldig glede over å bemerke at det ble kamp igjen med en gang. Så nei, det var veldig, veldig gøy å score selvfølgelig. Fortell om, om målet, det ikke så ofte du header på det viset, eller? Nei, det var ikke så ofte, nei, men det var han gikk og fin bua på Dømland, og det var, ja, det var nydelig. Og da melder det seg på, Peter Reinhardsen skårer 2-2 like etterpå, og da det game on. Ja, da skaper vi sjanser på løpende bånd. Jeg synes den siste 20-25 første gang, så vi kanongod og fortjener å score både 3 og 4 og 5, egentlig sånn I fulge sjanser. Så blir vi litt sliten utover andre gang, før vi da klarer å egentlig få... De har jo noen store sjanser på 2-2, er jo rett før slutt, og føler oss egentlig ganske ikke snytt, men hadde vi vært flinkere I de øyeblikkene, så hadde vi jo vunnet denne kampen her greit. Det dessverre ikke det, og da ble det et utrolig surt tap til slutt. Ja, det sjansesløseri og litt hull bakover som gjør at det vipper feil vei? Ja, det blir jo det til syvende og sist, men det på en måte... De får slå en del legg på, så jeg synes både Simon og Pete og Espen stanger ut mye bra også. Så det var et godt innlegg og en god heading, så sånn kan alltid skje. Men vi hadde mye større sjanser enn det som ikke vi klarte å omsette, og det var hovedforskjellen I dag.